Sisu, start med 52, Julie Lerum. Bare å dra gjennom familiesituasjonen til Julie. Hun kusine til Bård og søster til Mathias. Ja, hva veiser meg å stå litt. Julie født I 89. Kommer ned der oppe på toppen av renna. Vi har vant til å kalle det renna, fordi vi sånn med I dag. Men Julie da altså på vei ned. Legger seg ut til sin høyre oppi solsiden. Og det jo noe å dra på hjørnet der. Spørsmålet nei det velger ikke. Hun drar den andre på vei ut. Så som det fremdeles mykt akkurat I det partiet der, så det ikke så galt å lande akkurat det. Ja, ganske tradisjonelt linjevalg. Men for all del, det fremdeles muligheter igjen nedover, sånn som den for eksempel. Og så har vi steinen på siden av vår stein. Kommer dypt ned og må nedi der. Ja, stoppa opp. Det bratt der, så det ikke så lett å stoppe. Det hardt det også. Men vi skal selvfølgelig ta godt imot Julie Lerum I det hun surfer seg hjemåt. Takk til deg, Julie Lerum!